For noen blir dette sikkert litt som å mimre, men nå skal det i hvert fall danses. Forrige uke trakk verdens største DJ 800 ungdommer til transparty i Arendal. Forrige fredag spilte selveste Andy Pickles fra supergruppa Tidy Boys, samt andre store navn som Kim Iris og Kevin Energy på fulle lokaler på Tiger Tiger i Arendal. Men på tross av de små lokalene og den trange plassen, synes det var helt fantastisk å spille. This was a fantastic gig, and after playing it's even better. I have these very nice ladies who are helping me. These are my wives. I have 17 wives in Norway. You think you'll be coming back here to Norway sometime soon? I think I'll buy a house just here right now. You can live in my house. I'm emigrating. You can live in my house. Okay. Initiativtakeren er en 18 år gammel gutt fra Arendal som har planlagt opplegget i mange år, og han mener at det er et arrangement som dekker et veldig viktig behov. Trans er undertrykket her i Norge, og noen bør gjøre noe med det. Jeg har inntrykk av at folk har likt det. Jeg håper folk har likt det, og håper alle sammen har likt dette her. Det er min gave til dere, alle sammen Tidy Fans her i Arendal, og ellers hele Norge, min gave til dere. Vær så god. The crowd know their music, they know what to expect, they know their DJs, everyone loves it, it's friendly, it's nice, it's fucking brilliant. Yes!